frem. Du har fine hager. Og så er det fine ryggsøyler. Ja, riktig, Elisabeth. Legger du galopp igjen på den siden også? Se opp og fram, og så smil til syke. Kamera! Riktig fint, Elisabeth. Korter litt opp galoppen, og så øker du galoppen. Det er viktig å holde fatt i setet og skjenken at du holder kontroll på setet ditt. Ja, du er nødt til å korte igjen. Opp. Pass på at du ikke jobber frem hendene der. Det er kun seteskjenken. Og så tar du tag i skuldrene dine og får den der veden bak. Ja. Og så kommer dagens trøst. Ikke sant? Det var lett.